Ok. Jeg kjølger. Her er hva vi skal fylle opp. Hyggelig. Yes. Er det som man sier? This ain't going nowhere. This ain't going nowhere. Behold our mighty beast. Ja, har vi. Vi er fremme på skauen. Nå er det bare å gå frem til dit vi skal bade. Olli fant seg pinne. Jeg tar pinnen da. Jeg tar pinnen. Ja, flikk ut. Ta pinnen. 3, 2, 1. Åh, fy faen, så ting. Ikke for kake, det er meg. Det er Koser jeg der? Ja! Ja! Nei, nei, nei! Du trenger ikke det. Slapp deg! Kom her da. Min mat, ikke din. Hva er det, Olli? Koser du deg? Ja, du koser deg. Falling in the air. Helge is, how big is Helge? Cirka det stor. Olle, du ødela klippet mitt!